God dag, god dag, god dag. Velkommen tilbake til en ny episode med kjøretur med Dekanikeren. Woohoo! Oi, her det rare ting som skjer igjen, selvfølgelig. Ja da. Brr. Det litt kaldt enda. Jeg gleder meg sånn til sommeren jeg nå. Noe helt vilt gleder jeg meg til sommeren. Men jeg så lei av dette vintergreiene. Og nå har vi hatt noen dager med vi hadde faktisk en dag som var nesten oppe i 15 grader. Rett etter at vi hadde veldig mye snø. Og ja, i går hadde vi en orkan forbi oss. Det var jo kjempespennende. Det bråkte noe helt forferdelig. Så det var jo ikke så artig. Nå får ikke håpe at dere får sol på dere igjen, som vanlig. I hvert fall så jeg setter meg så lei på snø, og i dag, etter stormen, så snør det igjen. Men det snør ikke så mye, eller det er ikke så kaldt enda til at det legger seg da. Kanskje litt grann på marken, jeg vet ikke. Men ja. Hvorfor er jeg lei av snøen akkurat nå? Jeg synes snø er veldig koselig. Det er veldig koselig. Jeg synes til og med det er koselig å kjøre når det er snø. Alt er så stille og fredelig. Alt går litt sakte. Og det liksom må gå sakte, for ellers så er det litt farlig. Men det er en ting som er litt slitsomt. Og det er andre folk når det er snø. Andre folk. Vi har et problem hjemme hos oss. Og det er at vi har en liten bakke opp bak huset. Sånn at når det snør, så er det veldig vanskelig å komme seg opp den bakken. Den er jo ikke så ille. Og jeg som har firehjulstrekk, jeg har klart meg ganske bra når det har vært snø. Men jeg har også slitt, og det er fordi at det har vært så enormt mye snø. Og løsningen da til alle andre som bor i det bygget som jeg bor i, det er bare å parkere ned på den parkeringsplassen til den lokale skolen som ligger her. I stedet for å være med og hjelpe til å måke, så er det det som er løsningen da. Jeg synes det er helt sinnssykt latskap. Helt sinnssykt. Jeg skjønner det hvis du er 437 000 år gammel, eller du har ryggproblemer, eller ja, så du har vondt noen steder, eller noe sånt, så ikke gjør at du kan måke snø, for måke snø er veldig tungt. Men det må nå for faen gå an å ringe noen som kan hjelpe deg, eller hvis du ikke har noen fysiske problemer, hvorfor måker du ikke snø når det er snø? Og i hvert fall når du har bil. Jeg forstår det rett og slett ikke. Det er så enkelt å bare gå ut og bare måke litt innimellom når det snør. Sånn at du slipper det der at du ikke kommer deg noen vei. Så jeg sto på midten når snøen var her, og måkte så mye jeg kunne. Men ja, som sagt, det snødde så mye at det var liksom vanskelig å holde tritt med det. Og det var liksom ikke det at det var snø i bakken som var problemet for denne bilen. Det som var problemet for denne bilen var det at det var så mye snø at bilen satt seg fast, altså hele undersiden av bilen satt seg fast nede i snøen. Og da fikk vi problemer med å komme oss opp. For det at hele bilen
det var jo som om hele bil skrapte ned I bakken. Og I vårt bygg så det nesten bare unge karer som bor. Som har flyttetid fra Polen og sånne steder. Og som bor ganske mange I hver sin leilighet. Så jeg tror ikke det står på at ingen har mulighet til å måke snø, for å si det sånn. Jeg tror det rett og slett ren latskap, og det tror jeg det gjelder veldig, veldig mange. Og det finnes utrolig mange krangler der ute hver gang det snø I nabolag, der det en som gidder å måke en parkeringsplass så den får plass til bilen sin. Og så når den personen kjører derfra, så kommer den annen og bare parkerer der. Sant? Og det har jo de rett og slett lov til, for dette jo I mange tilfeller en kommunal vei, og det ikke den personen som har måkt parkeringsplassen som eier parkeringsplassen. Men jeg synes jo at det må være lov å hjelpe til alle sammen. Fy flate, jeg blir helt gal av folk. Hvor gidderløs folk Og en annen ting når det gjelder å være gidderløs med snøfjerning. Folk som kjører, jeg så I avisen I går. En fyr, han var jo ganske gammel tror jeg. Og han hadde blitt stoppet av politiet. Der han bare hadde fjernet Altså det var snakk om 20 cm snø over hele bilen. Og han hadde bare fjernet halve biten av ruten, sånn at han så vidt kunne se ut. Jeg satt og måpte når jeg så det. Jeg tenkte, hallo! Altså, du så... Hvis du så gammel at ikke du klarer å koste snø fra bilen, så må du nesten ringe en taxi eller ta bussen. Unnskyld meg. Men du har ikke noe annet valg, altså. Det har du ikke. Her var det jævlig mye biler for å være lørdag. Fy flate. Ja, sånn det. Ja. Men de fleste rydder jo hele frontruten sin da. Det jo veldig sjelden du ser en som bare fjerner halve frontruten. Men du må jo fjerne snøen seg opp på taket også. Det jo mange som ikke gjør det. Det mange som ikke gjør. Ikke fjerne snøen opp på taket. Og det skal så enormt lite til når du har 20 cm med snø opp på taket. I det du bremser litt grann, så kan dette komme bare rasende ned over hele frontruten din. Og det 20 cm med snø, så ikke det sikkert en gang vindusviskerne dine klarer å ta det vekk. Og hva gjør du når du kjører fremover I 80 km I timen? Og så raser det snø ned foran ruten din, og vindusviskerne ikke klarer å ta det vekk. Da skal du være heldig at du ikke krasjer I noe frem til du klarer å stoppe, altså. Ja, det det bare å si. Så fjern snøen fra parkeringsplasser, fra innkjørsler, fra der folk skal gå, fortauer, og bilen din. Og bilen din. Hele bilen. Jeg blir helt gal av å se på folk som ikke klarer å fjerne bilen fra hele bilen. Jeg skjønner det hvis du har en 3 meter høy bil, at det ikke går an å fjerne snøen fra den bilen. Men, ja. Oi. Hva tenker dere? Hva tenker dere om dette? Det har jeg lyst til å vite. Og hva gjør dere? Fjerner alle snøen fra bilen sin? Vi får se! Nei.
Det var det jeg skulle prate om i dag. Jeg skulle bare lette litt på trykket, og litt irritasjon over latskapen til folk. Og så håper jeg at det ikke begynner å snø mer før sommeren tilbake. Så håper jeg at alle har en fin sommer. Greit. Takk for at du glodde på. Vi snakkes. Ha det bra!